Vi er opptatt av å støtte frivilligheten og bidra til at dere som søkere skal ha en god opplevelse når dere er i kontakt med oss. Et av tiltakene for å bidra til det er jo dette webinaret. Og målet er å gi dere tips og råd om utlysningen, noe å glede seg til i sommer. Hvert år så bidrar Gjensidigestiftelsen med kompetanse og økonomisk støtte for at alle skal kunne leve et godt liv i et trygt samfunn. Og Gjensidigestiftelsen er en finansstiftelse som også viderefører over 200 års historie med å skape gode liv i et trygt samfunn gjennom eierskap og utdelinger. Sammen med frivilligheten, offentlig sektor og andre med samme formål, så vil vi skape utvikling og resultater på disse områdene som dere ser her nå. Temaer som gode og inkluderende lokalsamfunn, som denne utlysningen faller innunder. Vi er opptatt av god psykisk og fysisk helse, og ikke minst god beredskap, som handler om å forebygge og redde liv og verdier. Da skal jeg få lov til å ønske gjesten vår velkommen, Hildegunn Ørland fra Einherjar e-sport i Rogaland. De var heldige og mottok midler da, som sagt, i fjor sommer, og vi gleder oss virkelig til å høre om prosjektet, og ikke minst hvilke resultater som dere har oppnådd gjennom det prosjektet. Så vær så god, Hildegunn. Tusen takk. Hei, jeg heter Hildegunn og er daglig leder og gründer for Einherjar e-sport. Vi hadde et kjempespennende prosjekt i fjor sommer, Glassommer, gaming og e-sport, og tenkte at vi ville søke med et litt utradisjonelt sommertilbud der vi inviterer gamere til camp i 7 uker på sommerferien. Jeg hadde trenere som var mer enn klar for å få sommerjobb, og vi hadde masse utøvere. Jeg visste at vi hadde trygge og pedagogiske trenere, for de har vi kurset selv gjennom et eget utviklet trenerkurs. Og så var tanken at de skulle få gjøre det de liker best, og det å game og drive med e-sport, men så tenker vi også at vi har og fokus på både sunn mat og fysisk aktivitet. Målet med dette prosjektet var, vi ønsker alle med, og de som har økonomiske bekymringer, de som ikke skal på sommerferie, de som skal en uke på sommerferie, vi ville ha med alle. Og vi ønsket også å skape gode minner, det er det vi brenner for, at vi skal ha gode øyeblikk og gode minner fra barndommen. Gamere sitter veldig ofte alene i kjelleren sin eller på gutterommet, så derfor ønsker vi å skape fysiske møteplasser som da gir nye vennskap. Bonusmålet med dette var jo at jeg begynte å få inn en del søknader fra ungdom, spesielt i 10. klasse og de som skulle begynne i første videregående. De er gjerne hjemme. De er gjerne ikke så interessert i å være med familien på hytta lenger, og ønsker egentlig å jobbe. Så da tenkte jeg, da skal vi få til å få ungdom ut i litt arbeidstrening også. Så det har vært et bonusmål, og jeg har, nå er vi i februar, og jeg tror jeg har allerede 8 stykker på lista som har henvendt seg og spurt om de kan få sommerjobb i år også. Budsjettet jeg søkte på var 299.300, og det rakk til 7 uker med gratis e-sport og gaming camp hele sommeren. Så det var en kjempesuksess. Så hvis du nå kan skifte slide, så har jeg kalt denne for det å få mer enn det du spør om, for dette veldig ofte så har du rommet, du har utstyr, du har arenaen, og så har du trenere, og så har du utøvere som vil. Alt den bekymringen er alltid økonomi, sant? For som idrettslag så skal du lønne trenere som er på jobben hele sommer, og det har du ikke råd til hvis du ikke tar betaling fra utøvere og ungdommen. Og de
ikke så betalingsvillig. Så derfor er det, altså det å få lov å skape 7 uker med summercamp for denne gjengen, der det var 130 ungdommer innom i løpet av sommeren, skapte en sånn inkluderingsarena. Det var veldig lavterskel. Vi hadde bindende påmelding med kontaktinfo, så vi var veldig tydelige på at når de melder seg på, så må de også komme. Det med ungdomsjobber er en kjempesuksess, for det at de to av de som fikk lov å jobbe, som gikk i tiende da og begynte de første videregående, de har signet seg opp til frivillige verv i klubben i ettertid. Pluss at vi har fått veldig mange av de utøverne som var på campen, de har fortsatt å gå som medlemmer, sånn at vi klarer å holde dem i organiserte idrett lenge. Så det er veldig mange av de som fortsatt i løpet av høsten. Og så er det jo også veldig bra at når du først har utstyr og hall og alt dette her, at det også får lov å bli brukt i løpet av sommeren til å skape mye glede for barn og ungdom. Så det var vel det jeg hadde på hjertet, å få lov å få snakke om dette prosjektet. Jeg er evig takknemlig, og veldig mange som spør meg, blir det sommercamp i år også, for det var så gøy. Så jeg gleder meg til å høre videre fra dere, Vesle Møy, på hvordan vi skal lage nye gode søknader. Tusen takk skal du ha, Hildegunn. Veldig flott å høre om resultatene dere har oppnådd. Og du blir jo med oss resten av webinaret også, så om det er noen spørsmål til Hildegunn, så er det selvfølgelig mulig å skrive det i chatten. Så vil hun kunne besvare det også når vi tar spørsmålene til slutt. I tillegg så har du faktisk også sagt at er det noen som har lyst til å ta kontakt i etterkant, så er de hjertelig velkommen til det. Så herved er den oppfordringen gitt videre, for vi er opptatt minst kompetansedeling. Så kan vi bidra til det også, så er det veldig fint. Da går vi over til formål og kriterier. Denne utlysningen, den startet vi jo med allerede i 2020, som et resultat av pandemiens utfordringer, spesielt for barn og unge. Og fordi vi hadde gode erfaringer, ikke minst på grunn av alt det fantastiske engasjementet blant frivillige, som dere som nå hører på er en del av, så har vi da også muligheten nå i 2024 for å kunne ønske nye søkere velkommen, og selvfølgelig dere som har søkt før også. Så på vegne av Linda og meg nå, men også på vegne av Gjensidigestiftelsen, så vil vi si tusen takk for at dere og andre frivillige bidrar til gode aktiviteter hele året rundt. Og det bidrar jo nettopp til det vi ønsker, skape gode liv i et trygt samfunn. Så da er det å gå gjennom presentasjonen av formål og kriterier på nettsiden. Der starter man da med å komme inn på hovednettsiden vår og scroller ned og kommer da til søknadsfristen, som er 1. mars. Det er viktig å få med seg. Klokken 4, for å være helt presis. Og det som vi ønsker igjen, dere som har vært i kontakt med oss før, kjenner dere sikkert igjen, men vi er fortsatt opptatt av gode sommeropplevelser for barn og ungdom, og ikke minst det å kunne skape sommerjobb for ungdom. Og da er det jo fortsatt lag og foreninger som kan tilby gratis sommeraktiviteter gjennom skolens sommerferie som inviteres til å søke. Presis så er det da fra juni til august aktivitetene kan foregå, og at man også kan søke om midler til sommerjobb for ungdom som bidrar til aktiviteter for barn og andre ungdommer. Vi har da en ny søknadsportal og et søknadsskjema som Linda kommer tilbake til. Men vi kan jo også referere til at vi er selvfølgelig også i tillegg til webinaret tilgjengelig på telefon frem til fristen. Formålet med utlysningen er at flere barn og ungdom blir
og deltar i sommeraktiviteter og eller får sommerjobber. Så her kan det jo være begge deler eller en av delene. I år så har vi økt aldersgrensen for barn og ungdom opp til 24 år. Det er litt eldre gruppe enn det var i fjor. Så det er viktig å notere seg. Det de støtter til er ganske kjent for dere. Det er gjennomføring av gratis sommeraktiviteter for barn og unge i skolens sommerferie, som jeg nevnte. Og så er det sommerjobber for ungdom der de planlegger og gjennomfører aktiviteter for barn og andre ungdommer i minimum 5 dager. Og det er en viktig presisering at man har med at det er i minimum 5 dager det skal være arbeid for enkelt ungdom, ikke totalt sett, men for én ungdom. Og så er det jo ting vi vektlegger i prioriteringen av søknadene, som også er viktig å se på, og det er selvfølgelig der det skapes stor aktivitet. Og så vil jo det være varierende i forhold til hvor man holder til, men da vil vi se på antall barn, antall ungdommer, antall sommerjobber, hvor mange dager det er aktivitet og andre ting som vi ser har stor betydning for det prosjektet. I tillegg så er vi opptatt av involvering av målgruppen, spesielt når det gjelder planlegging og gjennomføring, og da er det jo spesifikt ungdommene som får sommerjobb som har et stort ansvar og bør også involveres for at det skal være en god søknad. Hvis det er samarbeid med kommunen eller andre organisasjoner, så er jo det også noe vi setter veldig pris på. Samarbeidet må ikke være økonomisk betinget, men det er også selvfølgelig en styrke. Å få det frem i en søknad hvis dere har det klart. Og så er vi opptatt av at man skal gi sommerjobb til de som i utgangspunktet kanskje ikke har så lett for å få sommerjobb av andre årsaker. Noen eksempler på det kan være nettverk, det kan være økonomiske og eller sosiale utfordringer. Så få det frem hvis dere rekrutterer spesifikt ungdomsgrupper, og i så fall på hvilken måte og hvordan dere når de ungdommene. Og så er vi jo en stiftelse som er opptatt av bærekraft, så miljøhensyn ønsker vi også å honorere. Så i spørsmålene knyttet til det, så er det jo viktig å synliggjøre om man bruker utstyr på nytt, låner utstyr, tenker kildesortering, elementære ting for noen, men også viktige bidrag i forhold til bærekraft. Frivillig innsats. Vi er til for dere, så selvfølgelig så heier vi på prosjekter som er gode på å synliggjøre samarbeid og ha frivillig innsats, eller annen type finansiering. Spleiselag synes vi også er veldig positivt, og gode eksempler på det. Hvem som kan søke støtte? Heller ingen store endringer fra tidligere år. Det er krav om å være registrert i frivillighetsregisteret. I tillegg så kan frivilligsentraler, interkommunale friluftsråd og fritidsklubber som er medlemmer av ungdom og fritid, de kan søke. Så kan det være at det er en frivilligsentral nå som ikke har søkt oss før, eller et friluftsråd, og da må du ta kontakt med oss sånn at vi får registrert dere inn i vår base, nettopp fordi at dere da sannsynligvis har kun et organisasjonsnummer som er kommunen sitt. Og så må vi få registrert at dere er en underenhet i forhold til en kommune. Så da tar dere bare kontakt med oss, og det vi trenger da er organisasjonsnummeret, navnet på enheten og adressen, pluss kontaktinformasjon til rette vedkommende med mail og telefoner. Så skal vi få dere trygt inn i prosessen. Så er det en viktig presisering som også er ganske godt kjent, at vi tar kun imot én søknad fra hver organisasjon. Og der har vi denne biten med organisasjonsnummer. Men som sagt, hvis det er en frivilligsentral og også et friluftsråd som søker fra samme kommune, så er det egentlig 2 enheter. Så da må dere også bare kontakte oss, så skal vi hjelpe dere med det.
Hvor mye kan det søkes om også et viktig spørsmål. Vi har en minste søkegrense på 30 000, og øverste maksimal søkebeløp 300 000. Og så det viktig å presisere at vi også kan gi støtte til lønn til blant annet ungdommene, som vi nevnte, i forhold til sommerjobb, men også til de som skal administrere og eventuelt tilrettelegge for disse sommerjobbene. Der vil det være en maksgrense når du fyller ut søknadsskjema, som gjør at det nøkterne nivået vi refererer til, det ser dere raskt når dere kommer inn i søknadsskjemaet. Men kort fortalt så det inntil 200 kroner per sommerjobb per time, 300 kroner for koordinering, og skulle man søke om midler til en mer profesjonell aktør fordi det avhengig av det i forhold til prosjektet, så det inntil 900 kroner. Men det lov å søke om mindre også, for all del, men det maksgrense. Så har vi noen ting som vi ikke støtter, som også viktig å presisere. Vi opptatt av at dette skal være et åpent tilbud, disse aktivitetene, og derfor så vi tydelige på at det skal ikke kreve medlemskap. Man kan selvfølgelig ha et tilbud som også for eksisterende medlemmer, men det skal være åpent for andre også. Så gratis og åpent viktig, så ikke kreve medlemskap. Og så kommer det et punkt som handler om at vi også opptatt av at ikke det skal være for nær forbindelse med kommersiell virksomhet. Og der kan det jo være grenseganger som gjør dere litt usikre, så hvis dere da usikre på det, så spør dere selvfølgelig, men det vi mener med det at ingen skal kunne tjene vesentlig og spesifikt på at en organisasjon får penger til å gjennomføre disse aktivitetene. Og da snakker vi kommersiell setting. Og så det ikke mulig å søke om midler til aktiviteter som forbundet med bygging eller tilrettelegging og oppussing av anlegg, uteområder eller lokaler. Denne utlysningen omfatter kun aktiviteter på eksisterende arenaer, ikke nye arenaer som skal bygges. Så det også en viktig presisering for oss. Vi også opptatt av at det skal være nøytralt, både religiøst og partipolitisk, og at vi støtter ikke aktiviteter som foregår i utlandet. Og det siste at vi heller ikke støtter gjennomføring av festivaler og konserter, som ofte kan være aktuelt på sommerstid. Det faller ut av denne utlysningen. Da det bare å referere til det som står på nettsiden. Send inn søknaden. Husk på søknadsfristen 1. mars 16.00. Og så ønsker jeg at Linda skal få gå videre med det spennende og nye med søkeportal og søknadsskjema. Vær så god. Takk for det, Veslemøy. Alle søknader må jo sendes inn gjennom vår søkeportal, og denne finner du her. Du bare trykker på gå til søkeportal. Da vil du få opp et innloggingsbilde med login med e-postadresse og passord. Har du allerede et aktivt prosjekt hos oss, har du allerede fått innvilget prosjekt, så kan du gå inn her. Du kan bruke glemt passord hvis du har glemt passordet ditt i gamle ildsjelsenteret. Eller hvis du helt ny bruker, helt ny som skal søke for første gang, så kan du da opprette ny bruker. Da bare trykker du på opprett ny bruker. Men jeg har jo vært inne, så jeg trykker da logg inn. Da kommer du direkte inn i vår portal. Her vil du da se hjem. Du kommer da til hjemsiden vår. Her har du da på venstre side så har du da en meny med min side, mine meldinger, utlysninger og søknader og mine prosjekter og et hjelpesenter. Jeg vil gå gjennom litt, jeg går ikke inn veldig, men jeg vil forklare litt hva det for noe. Så min side, der vil du da komme inn og
kan du endre. Hvis du har en ny e-mailadresse eller nytt navn, kan du endre det der. Mine meldinger, det stedet hvor du vil få meldinger fra oss, og du også kan sende meldinger når du har et innvilget søknad. Utlysninger og søknader kommer jeg tilbake til. Mine prosjekter, der vil du få en oversikt over de prosjektene hvor du knyttet til prosjektet som en av kontaktpersonene. Vi har også hjelp og veiledning, så her sitter du og har noen spørsmål, så det her vi har samlet veiledninger, ofte stilte spørsmål, sånn at du egentlig kan finne fram til det du lurer på. Så gå gjerne inn der og ta en titt før du da ringer oss. Men vi vil gjerne ha telefoner da. Vi vil gjerne prate med dere. Ja, da går jeg inn på utlysninger og søknader, for det her du finner våre utlysninger. Nå har vi noe å glede seg til i sommer, som Veslemøy sa kriteriene over. Du kan også, ja, så her starter du da å lage en søknad. Du finner også påbegynte søknader. Skal vi se. Du har allerede påbegynt søknad. Ønsker du å fortsette? Nei, jeg starter på nytt. Da vil du få introduksjon til søknadsskjemaet. Her har du også da en lenke som vil føre deg til nettsidene som vi var innom i stad. Du finner informasjon her som er nyttig å vite før du begynner. Hva bør du gjøre før du begynner å fylle inn søknadsskjema? Jeg vil også minne om at det mellomlagres, så du behøver ikke gjøre alt på en gang. Og så finner du litt om samtykke, om søker, om prosjektet, hva du bør finne fram, og i forhold til økonomi og oppsummering. Da kan du da starte søknad. Nå har jeg juksa litt, så jeg går tilbake igjen og begynner på den mellomlagrede søknaden min. Og da vil du se at du får opp fem deler. Del 1, det er samtykkedelen. Hvor du da må samtykke eller ikke. Ja, først i forhold til behandling av personopplysninger, det må man samtykke for det har jo noe med GDPR å gjøre. Og det å bli kontaktet av oss, det er noe vi ønsker i forhold til det å kunne kontakte dere i forhold til brukerundersøkelser eller tilbakemeldinger. Den siste er i forhold til det å motta informasjon hvis vi har noe vi ønsker å sende ut, for eksempel i forhold til invitasjoner til relevante arrangementer. Så vi vil jo helst at dere trykker ja, vil vi ikke det, Veslemøy? Ja. Del 2, det er om søker. Jeg skal ikke gå innom hver del, men her er det om organisasjonen. Det som er viktig her er jo det Veslemøy var innom i stad i forhold til hvem er det som kan søke, og det organisasjonsnummeret. Når man fyller inn organisasjonsnummeret, så henter den informasjonen fra frivillighetsregisteret. Så hvis man ikke kommer videre der, så må dere ta kontakt, for da er man kanskje ikke berettiget til å søke da. Hovedkontaktpersonen, den fylles ut automatisk. Den henter automatisk det når du har logget deg inn. Og så er det kontaktperson 2 og styreleder. Det må minimum være to forskjellige kontaktpersoner, men ta gjerne 3. Del 3, her velger dere i forhold til hva prosjektet handler om. Er det aktivitet for barn og unge i sommerferien, eller er det sommerjobb for ungdom i forbindelse med sommeraktiviteter, eller er det begge deler? Dersom det ikke er sommerjobber, så vil man se at det er et felt man ikke trenger å fylle ut. Og her er det bare å begynne fra toppen og fylle ut. Så jeg pleier å si det, fylle ut så enkelt som mulig, samtidig som du skal ha med deg mest mulig, sånn at det er vi som skal sitte og lese søknadene, forstår enkelt hva prosjektet dreier seg om. Da.
Her er det litt om prosjektet, ja, og så er det mål. Hva er det dere vil sitte igjen etter aktivitetene deres? Gjennomføring, hvordan skal det gjennomføres? Om deltakerne i aktivitet og om ungdommene i sommerjobb. Så har vi et punkt som går på frivillighet, geografi, hvor er det dette skal foregå igjen? Eller aktivitetene skal foregå. Miljøhensyn og samarbeid. Del 4, det er jo da økonomi. Her ønsker vi å vite hvordan dere har tenkt om at midlene dere søker om skal benyttes i forhold til kostnader. Her kan man jo søke om inntil 300 000. Og dersom man har ønsker å gjøre innkjøp for over 100 000, så må man legge med priseksempler. Og så tenker jeg det er litt viktig å fortelle også at når dere fyller kostnadskategori og sum, så får dere en totalsum, og den skal da stemme med hvordan dere vil finansiere prosjektet. Så her må dere også legge inn finansieringskategorier og summer. Så totalsum kostnader og totalsum for finansiering, det skal jo da bli likt. Blir det ikke det, så skal dere få rødt der. Så da må dere endre på det før dere kan gå videre. Helt til slutt så vil dere da få en oppsummering av det dere har krysset ut. Dersom dere får noe rødt her, så må dere da gå tilbake igjen, eller dere kan trykke på det der hvor det er rødt, og gå tilbake og fylle ut, for det kan være at man trenger mer informasjon, eller at det er noe som ikke er, man har kanskje glemt å fylle ut, for det er jo noen spørsmål her. Så, og helt til slutt så er det da send inn søknad. Ja, eller før det, jeg glemmer jo alltid når jeg har vært inne og testet dette her i Veslebøy, så glemmer jeg jo alltid de å bekrefte. Vi har noen bekrefter at søknaden budsjett ikke inneholder kostnader som starter før søknaden eventuelt blir innvilget, det er viktig. Og at du bekrefter å ha oppgitt riktig informasjon i denne søknaden, og bekrefter at organisasjonen jeg søker på vegne av støtter prosjektet det søkes om, og er kjent med at jeg søker om midler til dette. At dere har pratet om dette her, og at det er pratet om det i organisasjonen. Og siste punktet, det er ansvarlig leder i organisasjonen, er ført opp som kontaktperson for søknaden. Når dere da har sendt inn søknaden, så vil dere få en side med saksnummer, og dere vil også få en bekreftelsesmail om at dere har sendt inn søknaden. Så tusen takk skal du ha, Linda. Er det det du sier? Og vi har jo fått inn noen søknader allerede, så det er kjempebra. Og så er det noen som har litt problemer med å sende inn søknad også, men det er vel sånn det skal være. Og da er vi her. Ja. Men vi håper jo da at gjennom Linda sin gode gjennomgang, så har dere forhåpentligvis blitt både litt klokere og litt tryggere på hvordan dere skal bruke den nye søknadsportalen og søknadsskjema. Da er det faktisk tid for spørsmål. Og det har kommet inn litt når jeg ser litt på chatten her, så det er bra, det er stort engasjement. Kvitterer ut det som står om presentasjon, den vil bli ettersendt, sånn at alle er trygge på det. Webinaret blir tatt opp, så her kan man få lov å spole og gå tilbake hvis det var ting man, hva var det som ble sagt. Så vi gjør det vi kan for at det skal være brukervennlig og tilgjengelig for dere som søkere. Det er viktig. Men vi starter på noen spørsmål, og så får vi svare så godt vi kan. Og klarer vi ikke svaret, så får vi komme tilbake til det på en eller annen måte. Men det første jeg ser her er et spørsmål angående hvem som kan søke. Og er det da mulig for noen som defineres som sosiale entreprenører å søke? Det er jo en litt sånn gjenganger vi har, og det vi sier er at er man registrert i frivillighetsregisteret, så har man mulighet for å søke. Og det er egentlig det som er første nåløye å komme igjennom, så det er svaret. Er man registrert der, så kan man søke, selv om man da ikke defineres som en forening eller et vanlig idrettslag. Ja. Og så kommer et nytt spørsmål som handler om at man tar en viss egenandel.
Fordi det er basert på arrangement der man melder seg på, og at man ønsker en, kall det en bindende påmelding, sånn som jeg oppfatter det. Og det er jo ikke noe enormt beløp. Her er referens til 120 kroner per medlem, eller per person. Men da må vi vel dessverre si at for oss så vil det være noe som da faller utenfor, for det skal være gratis. Så vet jeg ikke om vi da kanskje tenker at er det andre måter å hente inn den egenandelen på? Altså er det noe man kan søke også om for å dekke kostnadene, eller er dette ment for å sikre at folk faktisk møter opp? Det klarer jeg ikke å svare helt ut fra hva som står her. Men svaret er nei, vi kan ikke akseptere 120 kroner per person. Vi er enige i det? Vi er enige i det, ja. Skal vi se? Ja. Også et viktig spørsmål. Hvordan er det med organisasjonene hvor hver enkelt klubb, lokallag har eget organisasjonsnummer? Kan hver klubb eller lokallag søke, eller kan det kun være én søknad på hele organisasjonen? Der har vi jo sperre på ett organisasjonsnummer, men har man sitt eget, så er det jo unike enheter, og da kan de søke. Og da vil det også være unike prosjekter, sånn som vi oppfatter det. Så det kan man gjøre. Så kommer det neste som er litt mer kinkig, og det er fleridrettslag. For der har man jo kun ett organisasjonsnummer, og det vi har sagt der er jo at vi ønsker at man innad i dette fleridrettslaget blir enige om hvilke prosjekt er det vi opptar, hvem er det vi skal engasjere i forhold til aktiviteten, og gjerne tenke samarbeid på tvers av idrettsaktivitetene, i stedet for at man skal jobbe parallelt kun med sin aktivitet. Så nå står det faktisk Adam fra Årvoll IL, det svaret, og er det fortsatt ting som er uklart, så må vi bare tas kontakt med, rett og slett. Et annet viktig spørsmål, er deltakerne forsikret mot eventuell skade? Det er ikke noe vi står ansvarlig for, det er alltid arrangøren som må være ansvarlig for det når man gjennomfører alle typer aktiviteter. Så svaret fra vår side er nei, vi har ingen forsikringsordninger, det er opp til dere som arrangerer og skal ha aktivitetene. Kan en godkjent 4H-gård søke? Så lenge de har et organisasjonsnummer, så er det helt i orden. Og så er det også et viktig spørsmål. Ser at aldersgrensen på aktiviteten er 24 år. Hva med hjemmeboende utviklingshemmede? De er jo ofte eldre i alder, men ikke i kompetanse. Det var et veldig godt spørsmål, for vi er jo veldig opptatt av at alle skal med, men akkurat i den utlysningen så har vi jo satt en grense på 24 år per definisjon i forhold til FNs regulativ. Så jeg har ikke så mye bedre svar enn at jeg skjønner problemstillingen, og så tenker jeg at det kommer en ny utlysning til høsten som kanskje kan være veldig viktig å se på, er det noe der man kan gjøre, for der er det ikke noe aldersgrense. Der er det for alle. Så rådet er kanskje å følge med eventuelt til høsten hvis det er den aldersgruppen man er på jakt etter, da. Men veldig godt spørsmål. Ja, her har vi også et spørsmål som kan være litt gjenganger. Vi er en organisasjon med medlemmer som er kronisk syke. Vi arrangerer en langviken for ungdommer inntil 30 år. Er dette noe vi kan søke støtte til? Det blir ca. 30 deltaker fra flere kanter i landet som samles et sted i Norge. Vær så god, Linda. Ja. Nå har jo du Veslemøy vært innom i forhold til aldersgrensen. Det er 24 år. Og det er jo... jeg har liksom... Og så skal det jo være åpent for alle og gratis. Mm. Ja, jeg vet ikke om du har noe tilfelle. Altså det jeg vil si er jo at dette er jo medlemsbasert, fordi man er en organisasjon med en gruppe medlemmer. Så
et åpent arrangement er det jo ikke, sånn som jeg oppfatter det. Dette er jo, ja, aldersgrensen er 24 år, så der er det ikke noe slingringsmonn i forhold til det. Og så er vi jo i utgangspunktet opptatt av at man skal møtes der man bor i utgangspunktet, da, sånn, for å prøve å holde det så nært som mulig. Så den er ikke enkel å svare på sånn umiddelbart, og det ble veldig mange detaljer som gjør at det nesten blir en saksbehandling. Så jeg tror heller at vi får si at det her, akkurat den organisasjonen får heller ta kontakt med oss hvis det er noe mer spørsmål vi trenger å utdype. Det er vel kanskje det. Det var et veldig godt svar, Vestenberg. Men ta kontakt med oss. Det er viktig for de som har stilt spørsmålet. De som skal ha jobb, kan de også være inntil 24 år? Ja. Liker alle ting. Ja. Enkelt og greit. Ja, er ikke det fint? Ja, praktisk og teknisk. Hvordan gi flere tilgang til søkeportalen? Ja. Da var jeg litt usikker på... Litt usikker på spørsmålet, egentlig. Er det... Den søkeportalen finner man jo fra nettsidene, så det er jo å gå inn på gjensidestiftelsen.no, så kommer du direkte inn i søkeportalen. Ja. Men kanskje spørsmålet, kanskje det var i forhold til tidligere, så har vi jo hatt at man kan... De som, eller når du har sendt inn en søknad, så får jo medsøker, eller kontaktperson 2 og styreleder, de vil jo også få tilgang til søkeportalen, så de kommer inn på sin side. Mm. Så det er kanskje det ja. Man tenkte på. Ja. Så alle vil få tilgang til den samme søknaden. Mm. Ja. Og hvis ikke det var riktig svar, så går dere melde fra til oss, og heller ta kontakt igjen. Hyggelig, oversiktlig og fin portal. Tusen takk for hyggelig tilbakemelding. Det liker vi, vet du. Ja, veldig teknisk. Her er det noe som nesten er klare for å jobbe seg gjennom. Hvordan gjøres rapportering? Ja, der vil det jo bli en, når man da har fått en innvilget søknad, så vil det da komme en sluttrapport helt til slutten etter man har bekreftet oppstart og fått utbetalt midler og sånn. Så da er det jo en ganske spesifisert sluttrapport helt på slutten, hvor man også legger ved regnskap. Ja, for å se hvordan pengene er blitt benyttet. Vi holder til i leide lokaler. Kan vi søke om midler til husleie for aktiviteten vi planlegger i sommer? Det er rett fra. Det er jo mulig å søke om leie i forhold til det å skape aktivitet. Så er det inne i et prosjekt, så er det jo greit. Men hvis det er vanlig, vi dekker jo ikke vanlig... Faste driftskostnader dekker ikke. Nei, det er knyttet til prosjektet i så fall, og de aktivitetene. Så det må komme bare godt frem. Behovet igjen da. Hva skal man gjøre, og hva er behovet? Kan man søke for mer enn ett prosjekt for samme organisasjon? Og det kan vi si at nei, det kan man ikke. Det er også basert på at vi kun behandler én søknad per organisasjon, som vi nevnte. Jeg bare lurer på om jeg mister. Jo, er det mulig å få penger i år når vi fikk i fjor? For den så jeg hadde ikke gått forbi. Og det som vi sier, altså, det vil alltid være nytt år og nye muligheter og en vurdering. Så man kan søke, selv om man har søkt og også fått det før. Selvfølgelig så er det åpent for det, men ingen har noen garantier uansett om de har fått tidligere og får igjen, eller om man ikke har søkt og om man får. Så oppfordringen er at søk, og vente i så fall på svar da, til vi har gjennomført det. Det var sommerjobber, og så igjen teknisk, vil det være mulig å laste opp vedlegg som prosjektplan og detaljert budsjett? Detaljert budsjett, vi har vel ikke noen mulighet for det nå. Det eneste vi ønsker er dersom man har kostnader i innkjøp for over 100 000, så vil vi gjerne ha en spesifisert liksom, i forhold til kostnadsoverslag der, da, hvordan man... eller sånn pristilbud. Så det er vel det eneste mulige. Mm. Så skriv kort og konsist hva prosjektet dreier seg om. Vi ønsker ikke sånne lange avhandlinger i denne utlysningen her.
Nei, det er en kort prosjektperiode ja. Som prosjektene fungerer over, så vi prøver å være så smidig som mulig, sånn at det skal enklest mulig for dere å gjennomføre for de som får da. Nytt spørsmål. Kan man som en organisasjon søke til to ulike prosjekter som begge foregår i sommerferien over i sommerlære, men på forskjellige steder og med ulike folk? Da må jeg bare anta at det oppfattes som at det er en større organisasjon som har flere enheter og som også geografisk holder til flere steder. Da vil det jo være to unike prosjekter, så det vi snakker om med en søknad per organisasjon handler jo om på samme sted og samme geografiske område med samme målgruppe i så fall. Så det skal være mulig å kunne søke på. For det oppfatter jeg er to unike prosjekter. Ja. Er man usikker så kan man jo ta en telefon da. Dekt, kan man søke om dekt deler av kostnad egenandel når arrangementet er organisert av noen andre? Ok, da betyr det at man at man da melder på noen barn eller ungdom til et annet arrangement, og så koster det noe å være med på, oppfatter jeg. Da, ja, hvis det for eksempel er at man skal i en park da, og det skjer noe der, og så koster det en inngangsbillett, så er jo det mulig å søke om og dekke den kostnaden med den billetten. Tror det er spørsmålet man stiller, eller igjen, så må dere spesifisere enda litt mer i chatten her, eller ta kontakt med oss, for at vi skal kunne forstå det. Det som er viktig for oss er at vi klarer jo ikke å saksbehandle veldig individuelle søknader med veldig spesifikke spørsmål. Da er det nok bedre å jobbe en og en. Så vi kan misforstå spørsmålene her ut fra hvordan det står, men jeg tror det er det som er spørsmålet, og at jeg har svart riktig. Kan man søke om midler til transport av deltakerne? Ja. Ja. Det er så greit at du spør meg. Ja, litt, ja nei. Kan man søke på flere organisasjoner på samme innlogging? Det kan man jo ikke. Ikke samme nei. Innlogging, for det er jo en... En søknad. Ja, en søknad et prosjekt. Ja. Skal vi se, kanskje der kommer det samme spørsmål igjen. Ja, her kan man søke om å få dekt deler av kostnad egenandel når arrangementet er arrangert av noen andre. At vi, den frivillige organisasjonen, betaler en del, og vi søker de deler om å dekke resten. Og det blir gratis for deltakeren. Ja, at vi dekker eventuelt restkostnad, det kan vi jo gjøre sånn at det blir gratis totalt sett. Det er vi jo opptatt av. Så det var nok det som egentlig var svaret på det jeg trodde jeg svarte på i sted. Kan det kreves egenandel av voksne deltakere i arrangementet der barn ikke betaler egenandel? Da tenker man kanskje på de litt yngre barna, ja. Hvor man må ha med ledsager, kanskje? Ja, det kan være, ikke sant? Ja. Det må være mulig. Ja, det må være mulig. Det blir jo litt som eventuelt en koordinerende rolle, eller noen som må ha ekstra for å kunne arrangere det, tenker jeg. Vi svarer endelig til alle som søker, for det er spørsmål om når får man svar, og det er 29. april. Ja. Så der er det noen som har spurt om noe jeg hadde tenkt å avslutte med. Det er bra. Det er stort engasjement. Er det krav til lengde? Antall dager er 3 dager innenfor. Når det gjelder sommerjobb, så skal det være, som jeg sa innledningsvis, minimum 5 dager med arbeid per ungdom. Når det gjelder aktivitetene, så har vi ikke satt noe krav på antall dager, men vi ønsker jo, som vi sa i forhold til prioritering, at jo mer aktivitet, jo større antall barn, så vil den stille sterkere som søknad. Ja. Vi har en ungdomsgruppe i vår organisasjon som er medlemmer. Vi jobber for mestring og personutvikling. Kan vi søke på de premisser? Vi har bare medlemmer.
Da man vel ikke mulig å søke, for at vi åpne, skal være åpne ja. For alle, eller de prosjektene som ja, og ikke kreve medlemskap. Nei. Det det vi har sagt. Så da må man heller se til andre utlysninger som måtte komme i så fall. Kan man ha en et nasjonalt arrangement hvor alt arrangement er gratis, men deltakerne som melder seg på må ordne reise til arrangementet selv? Da den litt i gråsone, fordi at ved å kreve at man må komme seg til arrangementet selv, så vil jo det være en terskel kanskje for noen, sånn økonomisk eller rent praktisk, så den nok så spesifikk at jeg ville anbefalt at man heller tok kontakt med oss og fikk litt mer veiledning direkte. Vi støtter jo ikke festivaler og konserter, så det også... Så det rent arrangement det blir for snevert, så det høres ut som den egentlig utenfor, ja. Som, selv om ikke vi alle detaljene. Vil nok komme litt lengre ned på prioriteringslisten ja. I hvert fall. Ja. De skal ha et arrangement første uken i september. Vi må vente til folk er kommet hjem etter sommerferien. Det ikke innenfor, for det som jeg sa, det i juni til august arrangementene og aktivitetene skal foregå, nettopp fordi det heter noe å glede seg til i sommer. Og september, da vi over på høsten. Ja. Så den vil ikke være aktuell der. Da det høstutlysningen i så fall som kan være for neste år igjen. Og i søknadsskjema så det også sperre der. Ja. Kan man søke støtte til å kjøpe og montere biooljebrenner i lokaler som Mekkeklubb låner gratis? Kontrakt for 10 år av gangen vedrørende leie. Huseier har gitt ja til å montere brenner. Nei, dette faller utenfor utlysningen og våre kriterier, så dessverre den kan dere ikke søke på. Kan du eventuelt se på aktiv fritid for alle høstutlysninger? Ja. Må man logge med bank-ID, eller er det passord? Her er det passord. Måtte jeg tenke. Ja. Dersom vi har etablerte feriecamper som tilbyr aktivitet som relativt kostbar, er det mulig å dedikere 5 plasser som gratis og søke støtte til dette? For å gi tilbud til de som ellers ikke har anledning, eller må det være gratis for alle? Da opplever jeg kanskje, da spørsmålet, hvem det som skal være på de campene? Dette noe som medlemsbasert? Er det en kommersiell aktør som har en feriecamp på et område som de tar betalt for? Altså, her det ganske mange spørsmål som dukker opp, så... Her vil jeg anbefale å ta kontakt med oss før vi kan gi dere noe endelig svar. Kan man søke midler til flere aktiviteter i samme organisasjon? Da må man jo se på det som at det ulike aktiviteter gjennom sommeren. Det kan man gjøre, selvfølgelig. 3 ulike aktiviteter, og så foregår det for ulike målgrupper innenfor barn og ungdom og eller forskjellige tidspunkter, så det mulig å gjøre. Skal vi se, mulig det ble sagt, men må man lage en ny bruker selv om man har benyttet den gamle portalen? Det viktig. Nei, da kan man, hvis man ikke husker passordet, så kan man ta glem passord. Så det skal være fullt mulig å gå inn på den gamle portalen. Og dere som har søknader allerede innvilget fra tidligere år, dere vil snart få de søknadene tilgjengelige i portalen. Så dere har full tilgang dit. Skal vi se. Vil sommerjobb i et utstyrsbibliotek være å skape aktivitet for andre, eller er det gråsom? Må ungdommene lage aktiviteter utenfor utstyrssentralen? Den hadde vi jo en diskusjon på i fjor, og for å referere igjen til hva vi ønsker å oppnå med sommerjobb, at de skal skape aktivitet for barn og andre ungdommer. Og da snakker vi om også arrangere og organisere. Så skjønner vi at det viktig med utstyrsbibliotek og utstyrssentraler, men hvis ikke det noe arrangert aktivitet knyttet til det, men at man bare kan komme og låne utstyr og ha egen aktivitet, så vil det falle utenfor. Men skaper man aktiviteter i tillegg til å bruke utstyrssentralene, så det kjempebærekraftig. Så det vi veldig glad for. Så der får dere heller tenke kreativt hvis dere har tenkt å jobbe med det, at hva kan ungdommen også gjøre utover å jobbe i
selve sentralen eller det biblioteket. Skal vi se. Om man en ideell organisasjon, frivillig, nyoppstartet, uten lønnede ansatte enda, hvordan vil deltakere da være forsikret under aktiviteten og i sommerjobb? Og det litt tilbake til spørsmålet i stad. Vi har ingen forsikringer gjennom våre. Vi deler bare ut midler. Dere som søker ansvarlige for alt som har med sikkerhet og krav til forsikring og førstehjelp og hva det enn måtte være. Det vil alltid ligge hos dere som arrangører. Så det viktig for oss å skille vår rolle kontra deres rolle. Det ikke mulig å registrere seg i søkeportalen. Det skjer ingenting når jeg klikker registrer deg. Nettsiden overbelastet akkurat nå? Dette var 17.40, nå den 17.52. Så prøv igjen i morgen, skal vi si det kanskje. Altså akkurat nå, det kan være noe ustabilitet, så... Og nå klokken såpass mye at det ingen tekniske til stede akkurat nå, så her må vi be om en utsettelse til i morgen. Ja, nå ser jeg du har skrevet også, det noen flere som hjelper til her, så da svarte jeg for likt. Det var godt. Skal vi se, det flere spørsmål? Det bra med engasjement, ja, det flott altså. Kan instruktører, aktivitetsledere som over 24 år ta sommerjobb? Og da svaret nei. Det en streng grense på det, og vi har som sagt økt den til 24. Angående kommersiell virksomhet, det greit å bruke penger til billetter i klatrepark? Ja, isolert seg så kan dere gjøre det, men vi håper jo ikke at bare det aktiviteten. Det må være en del av noe større nå, ja. For at den skal være en søknad som vi tenker her skaper vi masse aktivitet og ikke bare en dag i en klatrepark, selv om det også veldig spennende, det skjønner vi. Ser at dette nok noe utenfor målgruppen til dette webinaret, men drister meg til å stille et spørsmål likevel. Vi et idrettslag som ønsker å se på mulighetene til et prosjekt der vi innfører en slags skoleidrettsfritidsordning for en gruppe ungdomsskoler med en aktivitetsleder i full stilling. Ja. Den faller helt utenfor sommerutlysningen, det som du skriver, så det jo riktig, men aktiv fritid for alle, det prinsipielt uaktuelt for gjensidigstiftelsen å støtte prosjekter med lønnsdekning som grunnleggende behov for gjennomføring. Der vil jeg bare si at jeg oppfordrer jo ulike aktører til å se på hva kriteriene per utlysning. Mm. Fordi at det ikke et enkelt svar nødvendigvis på alle disse spørsmålene, så her det viktig å se på kriteriene. Ja. Dette vil ikke være aktuelt i sommerutlysningen, og spørsmålet som stilt, det vil fange en helt annen diskusjon enn hva vi kan gå inn på her, tenker jeg. Så... Følg heller opp i etterkant, men ikke knyttet til sommerutlysningen, sånn som vi ser det. Vi skal arrangere en leir for skøyteløpere som går på kortbane i sommer. Alder vil være fra 8 til ca. 20 år. Leiren vil bli arrangert i Skien, men vil være åpen for løpere fra store deler av landet. Det ikke helt lokalt, men det ikke mange ishaller som åpne. Vil dette falle utenfor? Det spørs jo hva man søker midler til, da. Altså hvem... Her igjen det ganske mange spesifikke spørsmål, så jeg anbefaler å helst ha kontakt med oss i morgen eller senere for å diskutere akkurat det konkrete prosjektet, for det veldig spesifikt, sånn som jeg ser det. Svar på søknaden 29. april. Mange dager på sommerjobb har vi sagt. 5 dager minimum. Vi har jo ikke sagt noe om lange dagene, men det blir vel vanlige arbeidsdager da. Ja, lange dager. Det jo ikke sånn fra 7 om morgenen til 7 om kvelden. Nei. Liksom vanlige. Ja. Men der vil jeg også anbefale på nettsidene våre, så det jo også en lenke til arbeidstilsynets side i forhold til sommerjobber for, eller ikke sommerjobber, men ungdom i arbeid, som jeg vil anbefale dere å gå inn på. Ja. Nå går tiden veldig fra oss her, og det flott at det stort engasjement. Jeg har ikke helt kommet igjennom hele listen, men jeg ser en ting som handler om sommerjobb som viktig.
På nettsiden vår så har vi også en henvisning til alle retningslinjer og krav som omfatter det å ha ungdom i sommerjobb, som ikke vi står ansvarlig for, men som er offentlig. Så det spørsmål som handler om hva er skattefritt og hva skal ikke innberettes og hva skal innberettes, det, der får dere råd og tips, så gå inn på den lenken som ligger da på første siden dere møter når dere skal inn og søke. Da får jeg vel bare si på vegne av oss to at vi går inn for landing, som det heter så fint. Ja. Så vi vil takke for oppmerksomheten på denne onsdagen. Vi håper dere har hatt nytte av webinaret. Og som en del av vårt ønske om å stadig bli bedre, så vil vi gjerne og håper jo på å få svar fra dere. Vi kommer til å sende ut en enkel kort questpack på hvordan dette webinaret opplevdes. Og det er jo fordi vi ønsker å forbedre oss og utvikle tiltaket til neste utlysning. Så vi setter stor pris på om dere tar dere tiden på å svare. Så da tenker jeg vi kan si tusen takk for oss. Lykke til med søknaden. Og vi gleder oss til å lese. Ja, definitivt. Og som sagt, svar kommer da 29. april, uansett om man er heldig eller ikke. Så lykke til. Lykke til.